Nicolai Øyen Langfelt. Kjære landsmøte, kjære Ragnhild, altså det her blir en debatt hvor vi alle er enige om at vi skal kutte, og da blir man også nødt til å kill your darlings. Jeg synes jo, altså ingenting som hadde gledet meg mer enn om Philip og Tobias ikke var ordentlige vestlendinger, men jeg synes likevel at den gleden ikke er større enn at vi skal gå for dette kuttet i nettolånsordningen. Vi blir helt nødt til å ta disse kuttene. Vi skal sette dagsordenen i denne debatten. Takk skal du ha. La oss være med på å kutte, og så slutter vi med alle disse særforholdene som alle må ta. Tiden er ute. Ønsker du å svare?